Evangeliet etter Matteus. Dette er en av de tidligste offisielle beretningene om Jesus fra Nazaret, hans liv, død og oppstandelse. Forfatteren er i utgangspunktet anonym, men den tidligste pålitelige tradisjonen kobler den til skatteinnkreveren Matteus. Han var en av de 12 apostlene som Jesus valgte ut, og han dukker selv opp i boken. I rundt 30-40 år underviste apostlene muntlig om Jesus. De overleverte øyenvitneberetningene sine og Jesu undervisning som de hadde lært seg utenat. Matteus samlet alle disse fortellingene og vevde dem sammen til et fantastisk bilde. Han formet boken slik at den framhever visse temaer om Jesus. I denne videoen tar vi bare for oss den første halvdelen av boken. Helt konkret ønsker Matteus å vise at Jesus er fortsettelsen og oppfyllelsen av hele den bibelske fortellingen om Gud og Israel. At Jesus er Messias fra Davids slekt, at han er en ny lærer som Moses med autoritet, og ikke bare det. Jesus er Gud med oss, eller på hebraisk, Immanuel. Matteus har formet boken med en introduksjon og en konklusjon til slutt. De fungerer som en ramme rundt 5 tydelige deler her i midten, som alle ender med en lang bolk hvor Jesus underviser. Matteus formet boken slik med hensikt, og det er helt utrolig. Bare se hvordan det fungerer. I kapittel 1-3 forbereder han oss ved å koble Jesu historie til handlingen i Det gamle testamentet. Matteus starter med en slektstavle som viser at Jesus stammer fra David, altså slekten hvor Messias skal bli født. Han er også Abrahams sønn. Det betyr at han skal bringe Guds velsignelse til alle folkeslag. Etter det kommer den velkjente fortellingen om Jesu fødsel og om hvordan disse hendelsene oppfylte profetier fra Det gamle testamentet. At folkeslagene skulle komme og ære Messias, at Messias skulle bli født i Betlehem, men enda mer at Jesus ble unnfanget ved Den hellige ånd, og at han ble kalt Immanuel. Alle disse tingene gjør det tydelig at Jesus ikke bare er et vanlig menneske. Han er Gud med oss, og Gud som er blitt menneske. Allerede her i introduksjonen kan du skimte 2 av Matteus' nøkkeltemaer. Han er fra Davids slektslinje, han er Immanuel. Men Matteus ville også vise at Jesus er en ny Moses. Akkurat som Moses kom Jesus ut av Egypt, gikk gjennom vannet ved dåpen og var i ødemarken i 40 dager. Deretter går han opp på et fjell for å formidle sin nye lære. Gjennom alt dette hevder Matteus at Jesus er den som var lovet, som skulle være større enn Moses, han som skal sette Israel fri fra slaveri, gi dem en ny guddommelig lære, frelse dem fra syndene deres og skape en ny paktrelasjon mellom Gud og hans folk. Denne parallellen mellom Moses og Jesus forklarer også hvorfor Matteus har strukturert midtdelen av boken slik som han har gjort. Disse 5 hoveddelene framhever Jesus som lærer, og Matteus har laget en parallell. Jesus som lærer danner en parallell til de 5 Mosebøkene. Jesus er den nye læreren som underviser om den nye pakten med autoritet, og som skal fullføre det Toraen startet. I den første delen, kapittel 4-7, trer Jesus fram på scenen og forkynner at Guds rike er kommet, og dette er helt avgjørende. Guds rike er i bunn og grunn Guds redningsoperasjon for hele verden, og det skjer gjennom kong Jesus. Jesus har kommet for å konfrontere det onde, spesielt åndelig ondskap og alt som følger den, lidelse under demoner, sykdom og død. Jesus har kommet for å gjenopprette Guds herredømme over hele verden ved å skape en ny familie av mennesker som vil følge han, rette seg etter hans lære og leve under hans styre. Etter at Jesus begynner å helbrede folk og danne en bevegelse, et fellesskap, tar han med seg etterfølgerne sine opp på et fjell eller en åsside og gir sin første bolk med undervisning, som vi kaller bergprekenen. Jesus snakker om hvordan det er å følge han og leve i Guds rike. Det er et opp-ned-rike, hvor det ikke finnes noen medlemmer som er mer privilegerte eller viktigere enn andre. De fattige og hjelpeløse, de uten verdi i samfunnet, de religiøse, alle er invitert og kalt til å snu, til å omvende seg, følge Jesus og bli en del av hans familie. Jesus sier at han ikke har kommet for å sette til side budene i Toraen eller Det gamle testamentet. Tvert imot, han har kommet for å oppfylle alt dette gjennom livet sitt og læren sin. Han har kommet for å forvandle hjertene til folket sitt, slik at de virkelig kan elske Gud og elske sin neste, til og med sine fiender. Etter at han avslutter denne sentrale undervisningen om Guds rike, ser vi i den neste delen at han bringer Guds rike inn i folks hverdag. Her har Matteus plassert 9 historier sammen, hvor Jesus bringer Guds rikes kraft inn i livene til sårede og nedbrutte mennesker. Det er 3 grupper med 3 historier, og de handler alle om folk som er syke på ulike måter, eller er i fare. Og Jesus helbreder og frelser dem ved å vise sin nåde og kraft.
Og mellom disse tre gruppene finner vi to parallelle historier, der Jesus inviterer folk til å følge ham. Med disse historiene understreker Matteus at man bare kan oppleve kraften i Jesu nåde ved å følge ham og bli hans disippel. Etter at Matteus har vist kraften i Guds rike gjennom det Jesus gjør, utvider Jesus rekkevidden sin ved å sende ut de 12 apostlene. De skal gjøre det samme som han selv har gjort. Dette leder oss til den neste bolken med undervisning, kapittel 10. Her lærer Jesus disiplene sine hvordan de skal forkynne Guds rike, og hva de kan forvente når de gjør det. Mange i Israel tar imot Jesus og hans tilbud om Guds rike, men ikke Israels ledere. De risikerer å tape masse hvis de omvender seg og blir Jesu disipler. Så Jesus vet at de kommer til å avvise han og forfølge etterfølgerne hans, og det er nettopp det som skjer. I den neste delen, kapittel 11-13, har Matteus samlet historier om den responsen folk gir på Jesus og budskapet hans. Og det er blandet drops. Noen historier er positive. Folk elsker Jesus og mener han er Messias. Andre er mer nøytrale, som døperen Johannes, ja, til og med familien til Jesus. Og de gjør det klart at Jesus ikke er slik som de forventet. Så har vi Israels ledere. De er fullstendig negative. Både fariseerne og ekspertene på skriftene avviser Jesus. De mener han er en vranglærer og at han villeder folket. At han spotter Gud ved å påstå overdrevne ting om seg selv. Men Jesus er ikke overrasket over disse ulike responsene. Faktisk fokuserer han på dette i den tredje bolken med undervisning, kapittel 13. Her har Matteus samlet et knippe av Jesu lignelser om Guds rike, som for eksempel en bonde som sår i 4 slags jordsmonn, eller sennepsfrøet, eller perlen, eller den gjemte skatten. Disse lignelsene er på en måte kommentarer til historiene vi leste i kapittel 11 og 12. Noen tar entusiastisk imot Jesus. Andre avviser ham. Men Guds rike er av uendelig verdi og vil fortsette å spre seg til tross for alle disse hindringene. Så der har vi den første halvparten av evangeliet etter Matteus. Forresten, her er et par ting til du kan se etter mens du leser disse kapitlene. Husk, Matteus presenterer Jesus som fortsettelsen og oppfyllelsen av handlingen i Det gamle testamentet, så legg merke til hvordan han fletter inn sitater derfra. Du vil oppdage at de er strategisk plassert i historien, og de forklarer mer om Jesus og hans identitet. Så stopp, ta deg tid til å slå opp disse henvisningene og les dem i konteksten i Det gamle testamentet. Som regel kommer du til å finne kjempekule, interessante koblinger. Til slutt, legg nøye merke til hva slags folk som tar imot Jesus og følger han. Du kommer til å se at det som regel er ubetydelige, hjelpeløse eller ikke-religiøse folk. Det er disse folka som blir helt forvandlet når de stoler på Jesus og følger han. Og det er de religiøse og stolte som blir støtt av han. Hvordan kommer denne spenningen mellom Jesus og Israels ledere til å utvikle seg? Det er det den andre halvdelen av Matteus handler om.